Ja, her er dere opptatt med litt av hvert. Ja. Hva du heter? Jeg er Jonathan. Ja, og du er klar i dykkedrakten, ser jeg her, og du har svømmeføtteren liggende. Ja. Du er den yngste Ottesen som driver å dykke foreløpig. Ja. Ja. Men du er onkel til ei lita som står her borte. Det kan hende at hun begynner etter hvert. Ja, det er ikke lenge til. Men kan ikke du fortelle meg, hva er det som er så artig med dykking? Du ser masse liv under vatten, og du føler, du er helt, det er sånn, du bare svever. Akkurat. Hvor gammel var du første gang du fikk lov av det? Jeg vet ikke. Men du holdt på en stund? Ja. Hva må mamma si til det her? Hun så det bra at dere er hele familien under vann. Ja. Hva synes du? Jeg vil noe toskap. Ja, dere må masse litt på henne. Ja. Ja. En storebror Benjamin. Ja. Du har også dykket en stund. Ja. Er det han pappa som har startet det her, eller er det du? Ja, han startet, og så ble han gammel nok, så da måtte jeg bare hjemme. Hvor gammel er du nå? 17. Og du har dykket? 2 år. Ja. Ja. Men til å begynne med, så holdt dere kanskje på med litt andre aktiviteter? Ja, jeg tok snorkling. Ja, fridykkersertifikat i syd. Akkurat. 2008. Ja. Men i, sånn som så i Vesterålen eller rundt omkring, hvor er det best å dykke, synes dere? I sjøen. Ja, men hvor i sjøen? Er det noen hemmelige plasser? Røpe noen hemmelige dykkeplasser? Det er vel vrak. Trondfjorden. For der er et skipsvrak. Trondstrømmen, der er det best, flottest. Og det har jeg hørt rykte om dere har vært innom påsken. Nei, det ble ikke noe å ta da. Ok, dere skulle. Ja. Men da, da ligger det på planen litt fremover. Ja, det blir det dykkertur. Ja. Ja. Nei, men nå skal dere snart få ut i vannet. Det er vel det dere gleder dere til i dag. Ja. Skal vi se. Jeg er han Bjørnar, og hun Miriam Ottesen. Far og datter, og dere er begge dykkerinstruktører og aktive i dykkerklubben her. Ja, jeg er jo apparatdykkerinstruktør på grunnkursen i Vasshjem og Senstjerne. Og Miriam er jo da fridykkerinstruktør også, det er jeg og i tillegg. Kan du forklare, Miriam, hva det vil si? Hva er forskjellen? Forskjellen er det at når du fridykker, så dykker du ikke med apparat. Da er det kun ABC-utstyret som du bruker. Og du har hatt noen kurs? Jeg har hatt ett kurs. Ja. Men det vil bli en nytt kurs nå snart, regner vi med. Så. Ja, men du er ganske nybakt mamma, men likevel så fortsatt interessen. Ja da, den er der. Når dere begge har den interessen, så er det vel, pluss familien, så er det vel ikke til å unngå. Nei, det er ikke det. Ja, har du noen favorittplass å dykke selv? Det må være, Kinasplassen jeg har vært dykket, må være på Grønning. På Grønning? Ja. Er det sånn korall, eller? Nei, det var vel egentlig på opplevelsen. Der og da, det dykket jeg var på der. Da fant man liksom uventet ting under der, som en drage, for eksempel, som du flyr med når du vinner ute. Oi, den lå der. Den lå der, ja. Ja, for man vet aldri hva man finner, Bjørnar. Nei, altså, alle har jo hver sin interesse med dykking. Det kan være brak, blomsterdykk, det vil si at du ser på kona, veggdykk, bare det å svømme. Noen elsker jakt. Jeg driver jo å fotografere, synes det er kjempeartig. Ja, for så det er kameraet ditt. Det ser bare mer voldsomt ut enn det er. Men det her er jo et lite G12, som er et lite pocketkamera som står inne i et undervannshus. Nå skal du ta det med deg ned her på Kleiva, så får vi se hva Holand skal vi si vi er på akkurat nå. Vekk oss. Ja. Nei, men da skal dere få lov å fære ut i. Jeg har ikke lyst til å dykke her. Jonathan! Skal du være så jeg ser deg hele tiden? Ikke langt ut. Hvordan gikk det, Ove? Det gikk bare godt. Ja? Det var litt lite å kjøre på meg. Det var lite. Var det ingen fesker, eller? Nei, lite fesker, men jeg strøk meg tilbake på litt. Hva? Det er makrolivet. Små bubler, skjell og... Har du tatt bilder av dem? Ja, anemona. Ja, men da må vi få dem. Men det er de der svømmerne. De har ikke tid til å se etter sånt. De bare flyg. Ja. Går det? Hvor lenge har dere vært ute nå? Et kvarter? Ja, 16 minutter. Ja. Ok.